Hallo! Hi! Hi! Na, en pizza! Hei, Logi! God morgen! Nå klokka 06.15. Jeg stod for sånn kvarter si, og nå skal jeg egentlig bare pakke, og så... Eller jeg har pakket, men jeg skal pakke ferdig kofferten min, og så skal jeg oppspise. Og så skal jeg lage frokostsalat, og så skal jeg bli kjørt til toget. Da har jeg bare spist, og så har jeg pakket ferdig, og jeg har laget frokostsalat. Og kofferten ligger der. Ferdig pakket, mange bare lukker den, og klart reise til bussen. Nei, til toget. Og da reiser jeg om cirka halvtime, 40 minutter. Og så er det good to go. Jeg gir dere litt mer info når jeg er på bussen. Og da kommer jeg sikkert til å vlogge sånn shit med den hele gå. Men dere får bare takle det. Fint og flott. Jeg er snart for nærme. Og... Jeg er trøtt. Jeg er ikke så trøtt, men jeg er trøtt. Jeg er ikke trøtt. Jeg vakna sånn. Jeg vakna 4 av meg selv. Jeg vakna 5 av meg selv. Hvilken avdrag det er faktisk så satisfying for deg. Det føles ut som bare blå til sand. Hva sier du når jeg gruer deg denne? Nei. Løgner. Litt. Jeg gruer meg også. Nå sitter jeg i bussen, jeg skal til NM. Thea, gira til NM. Åtte timer busstur, let's go. Og så skal vi innom salgepå. Her, nå skal det blokkes faktisk. Jeg er med i bussen. Jeg skal sitte med lille han. Du jævlig synd, jeg har bare stått med meg i dag. Det er en som synder ikke med meg, altså. Jeg gruer deg denne. Ja. Ha? Ja. Ikke jeg. Jeg gruer meg også. Andy, er du klar for NM? Ja. Nå har vi sovet her i en time. 7 timer igjen. 7 timer igjen. Vi kommer tilbake om 10 minutter. Jeg elsker deg, Adrian. Ja. Er du klar til henne? Klar til Adrian! Jeg tenkte ikke på det. Du må gride. Hva filmet da? Hei! Nå er jeg med på en ende. Og vi kommer til å kjempe oss i. Ja, det var det jeg skulle si. Vi har kommet til snø. Vi har kommet til Sirdal. Vi smer i Sirdal. Ja, jeg sa. Hei, en vlog! Ja. Nå er vi kommet til Lyngdal. Vi har aldri flere innspillet. Nå har vi kommet til Kristiansand, og det er fittekalt her. Og...
dø. Jeg har lyst til å grine litt, for det er snøvalt. Det er liksom 7 meter med snø. Snø. Ja, men nå er vi i hvert fall med Sørlandssenter, så kan vi bare inn og ha noe fôr. Vi er ikke mekka noe mann, men vi skal få noen andre til å mekka mat for oss. We're going to eat now. Yes. Og klokka den er 1. Vi er på Burger King, og vi har bestilt mat, og bare må få i oss noe fôr. Og så skal vi gå rundt på butikker og sånne ting. Jeg skal på New Yorker, fordi jeg kan. Så skal vi også på Urban igjen, kanskje? Vi skal på Urban? Ja. You're saying it's hopeless that I should hopeless. Heaven can help us. Vet ikke hvor er vi nå? You say it's beyond us, what is beyond us, let's see. Jeg var bourbon, og jeg fant faktisk den fineste genseren. Oh my god, se, det er sånn fluffy stoff. Jeg er på New Yorker, og Adrian har nettopp prøvd seg et vedskjort av, så nå skal vi se hvordan det ser ut. Det var dritt kult. Det var faktisk sykt kule. Hei! Nå har Adrian vært oss og kjøpte på New Yorker. Ok, Elise, nå er vi, hvor er vi på vei nå? Den kommer ikke rett til dørene. Nei, vi mente frokosten, og så... Nei, vi fortsatt på hytte, vi må bli sånne jævla ekle leiligheter. Jeg orker ikke. Jeg orker det bare ikke. Follow me on Instagram, Andrea Nybø. Eli, Tom Nordheim på Instagram. Ja, fin i dag. Ja. Da var første natt over her på NM. Nå er klokka 10. 10:30, eller 10:30. Og vi er drittrøtte, eller jeg er i hvert fall drittrøtt. Så... Ja. Så nå sier jeg god natt. Så plogger jeg meg i morgen. Fint og flott. Sånn. God natt. Kom da. Ok, da skal jeg black på om 2 timer, og hun skal på om 3 timer. Og vi gruer ikke som fuck. Vi gruer ikke dritmasse. Du må følge meg ut i huset. Jeg klikker jo. Så drakt og min ser sånn ut. Denne ser sånn ut, dritt fin, og akkurat er vanlig, og tape. Ja. Men nå skal vi ut på snart, så wish us good luck. You rain on my parade, and all the clubs you get in using my name. You think you broke my heart, oh girl, for goodness sake. You think I'm crying on my own, well I ain't. And I didn't wanna write a song, cause I didn't want anyone thinking I still care or don't. But you still hit my phone up. Kodekategorien er Black Diamonds fra Stavanger. De deltok i Norwegian Cheer League i med level 5 i fjor. Fikk andreplass da bak Midas, som vi så som var laget ut før. Og de skal også prøve seg i level 6 i år, og det er klart at det er veldig, veldig mye vanskeligere med level 6 og level 5. Jeg ser vi saltokassen her, synes du utfører det godt. Det er alltid spennende når man begynner å score ut her. Så jeg lånt utøvere fra Allgirl-laget sitt.
Det dedikerte utøvere det. Det absolutt dedikerte utøvere, for det ikke bare bare med to oppsøvere. You're hungry for more, we're about to show you what we got. We only need one shot to take you from that starten. Og kjempefin rewind foran two-based gutta. Venstre ser gutter I lufta, det ikke så ofte vi gjør lenger. Men en strak skru, det vanskelig å få til, så det klart at har du en gutt som kan det, så la han gjøre det. Ren stønteserie, synes jeg. Kjempebra jobba at gutta kjører uten ekstra støtte. Veldig sterke. Skyhøyt stille skru I midten her. Ser ut som han stod på trampoline. Ja. Jeg synes de imponerte sterkt. Du ser også at de veldig fornøyde med Det har de absolutt grunn til. Det var veldig godt utført. Her ser vi strak med skrukastet. Fint utført. Og ikke minst, dette tror jeg kanskje var min favorittdel I rutinen, partnerstuntdelen. Og den her, selvfølgelig. Her ser vi trampoline. Imponerende. Satan. Vi var på matte om vi kjørte feilfritt. Feilfritt! Og vi trodde vi skulle dø. Nå det altså en Amalie Krem. Ja, ja, det her Amalie Krem. Ja, eller I-koden Krem. I-koden. I-koden, ja. Og så vi håper på... Du, det pink! There's pink diamonds. Mister hele kvoksen. Og vi håper på topp 5. Ja, og så senere så skal vi på sånn galla. Galla blir gøy. Galla blir stress. Yeah, we moving on, and I think it should be something. I don't wanna hold back. Maybe you should know that my mama don't like you, and she likes everyone. And I never like to admit that I was wrong. And I've been so caught up in my job, didn't see what's going on. We're getting ready for the gala. Job. Didn't see what's going on, but now I know I'm better sleeping on my own. Cause if you like the way you look that much, oh baby, you should go and love yourself. And if you think that I'm still holding on to something, you should go and love yourself. Cause if you like the way problem was with you and not them. And every time you told me my opinion was wrong, you try to make me forget where I came from.
this home. Cause I didn't want anyone thinking I still care or don't. But you still hit my phone up. And baby, I'll be moving on. And I think it should be something I don't wanna hold back. Maybe you should know that my mama don't like you and she likes everyone. And I never liked to admit that I was wrong. And I've been so caught. 26.5 points. Midas cheerleading. Eighth place with 337. Osana Seahawks co-ed 6. Seventh place with 343.5. Bobcats highlight. In sixth place with 346.5, North Nova Caster. In fifth place with 350 points, Nixie Senior Colorado Elite. In fourth place with 356 points, NRC Tigers Trevor. In third place with 360.5, Black Diamond. Ok, jeg har ikke blogget noen ting i dag, men det går fint. Det eneste vi har gjort i dag er jeg har konkurransdag nummer 2. Og vi ble nummer 5 best i hele Norge, fordi i dag var finalen. I går var bare konkurranse, så da kom vi på 3. plass. Og i dag så badet vi konkurranse, eller badet konkurranse i dag, og det gikk egentlig helt fint. Vi kom på 5. plass. Og stemmen min helt ødelagt, fordi jeg skreker på andre lag og heit på andre lag. Og nå har jeg kommet meg til bue. Ja, jeg har kommet meg til bue, og klokken den er 23.55. Og nå venter jeg egentlig bare på siste buss, og så kan vi reise hjem. Ja, ja. Det var enden av denne NM-turen. Snakkes det neste konkurranse. Det blir i Tyskland. Så det kommer en vlogg da. Fint og flott. Tommel opp.